A Fresnare dann halt paar Buschaschkacke. Stimmt, wenn schon. Yes, nå ska vi göra då Sentinel-stråk. We'll be right back.
det er siste låt. Tipper jeg noen fra Bakketuren husker den her da. Jeg ser det, Paul, du husker den. Spilte tromme på den. Vi er Transport Troubadours, med den sier vi takk for oss. Too much confusion. I
Chris, almost dead.